小图。Okej, nu har vi fått oss två nyliga fiskadelir. Pava. Vi har fått oss to seier i hvert seg. Ok, nå er vi kommet igjen fra fisketuren, og den blir velket. Vi fikk to fisk, to sånne store seier, så vi har tenkt å grille den. For... Han ler det. Nei, ikke det, ikke det. Men vi skal... og så setter oss ut, for det er dritfint vind. Som du ser, så er jeg rød kjakene mine, fordi det er varmt. Og beklager for stemmen, men jeg begynner å bli litt forkjølt. Vi har også makrell, som jeg fikk i går. Og den minste seien, den fisker jeg, og den største fisker jeg i sammen.